Oppgave 4, velg selv en mangekant som du skal lage. Ja, da tegner jeg bare en trekant. Husk på å tegne punktene i retning mot sola når du går rundt her. Sånn, der har vi den. Og så trykk på den her centimeter-greia. Bare måle lengden til siden. Det har vi gjort. Finn arealet til mangekanten. Ja, nå trykker vi bare her, og så areal. Og til slutt finn omkretsen til mangekanten. Ja, da må du skrive inn omkretsen. Er lik. Her er det bare tre sider, så det blir A pluss B pluss C. Det kan vi påløp ikke se, men hvis vi trykker på vis algebrafelt, så har vi det stående her, og da var det et trikset når du skal skrive inn sånn verdi, så brukte vi også øya først omkretsen her, kolom, så lager vi et mellomrom til mellomrom, omkretsen. Legg merke til den skrivemåten som er her. Viktig. Omkretsen er 30,68, så kan vi gjøre det da. Middelstort og fett. Sånn. Og det var da oppgave 4. Nå tar vi og lagre. Oppfyll. Lagre.